Hvis du allerede har noe av det feteste som fins innenfor hifi, og så har du lyst til å ha kanskje verdens beste lydkilde, så er det merging Nadak som gjelder. Nadak fra merging er eh, noe så usexy som en digitalkonverter. Det betyr at den tar det digitale lydsignalet fra din, og gjør det om til analogt, som er mulig å høre. Alle lydprodukter har en DAC inni seg. Om det er en mobiltelefon, bærbar musikkspiller, en CD-spiller eller digital høyttaler for den saks skyld, så får du ikke lyd før du gjør det digitale signalet om til analogt. Derav digitalt til analog converter Eller Merging har tatt det helt ut ved å lage noe de mener er verdens beste DAK. Den heter NADAC. I vårt tilfelle så heter den også PL8 til slutt, fordi det er en åttekanals DAK. Du kan se på baksiden her. Åtte kontakter. Én, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte. Fullbalanserte. Og ubalanserte der. En surround-duck. Det er den første i sitt slag jeg har fått æren av å teste. PL det står også for player. Den har faktisk innebygd spiller, så den er ikke bare en duck. Du kan plugge nettverkskabelen rett i hjemmenettverket ditt. Og så kan du begynne å spille musikk. Last ned Rune til mobilen din. For den har innebygd Rune-server. Det betyr at du ikke trenger en PC eller Mac for å spille musikk fra Rune, som er en musikkavspiller for PC og Mac. Men den er også da innebygd i eh, produktet her. Som jeg sa, så har den da mulighet for surround, men det er ikke mynta for filmbruk. Det betyr at den har ikke innebygd dekoder for Dolby Digital eller DTS eller noen av de andre lydformatene som du finner på Bluray eller på Netflix. Dette er ment for musikk. Og musikk is around, det er sært. Det er Utvalget er veldig snevert. Og det meste er klassisk. Så hvis du er Hvis du elsker klassisk musikk og har lyst til å høre det sånn som det høres ut når du sitter i så kan du høre høre på på det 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 i Surround. Jeg har jo gjort med med både og, resivere, og synes at at låter ganske fett, eh, kult, men alltid endt med å høre på det i to kanaler, fordi at, eh, en og resiver, den, den er ofte litt sånn, grov i forhold til en ordentlig stereoforsterker. Og eh, det er et eller annet med hvordan det digitale signalet dekodes på som, som gjør at det, det låter ikke Det er ikke helt der, da. Så når jeg skal høre på klassisk musikk, så liker jeg å høre på det så bra det lar seg gjøre med en ordentlig stereodac i to kanaler. Det gikk inntil jeg hørte den her. Fordi jeg har meldt litt fram og tilbake med en av Norges fremste lydteknikere. Han heter Morten Lindberg og står bak plateselskapet 2L. Han bruker merging i studioet sitt, og han elsker dakkene deres. Ikke minst den her. Og han tipsa meg om en nettbutikk hvor jeg kunne laste ned klassisk musikk i surround. Riktignok bare i 5 surround, så jeg fikk ikke brukt alle åtte kanalene. fordi som han sa så er det Ingen studioer som tør å gi ut musikk med mer enn 5,1 kanaler fordi man veit aldri hva forbrukerne hjemme sitter med av anlegg. og sånne ting. Jeg vet ikke, men Så jeg har fått høre denne her i 5.1 med vårt oppsett. Med ordentlig gode høyttalere og, og masse fete effektforsterkere har vi tilgang på, gudskjelov rett inn i effektforsterkerne, og så må man gå inn og stille litt på nivåer på de ulike kanalene. Men du får ikke gjort noe tidsforsinkelse her. Det er ikke en prosessor, så du må måle opp avstandene til hver høyttaler ganske nøyaktig for å få riktig timing. Så Det blir litt tungvint, men dette er for feinschmeckere og nerder som har mye penger, for den koster ganske mye penger. Uansett, jeg har aldri hørt uh, surround-lyd så bra. Som med denne. Det er det beste jeg har hørt musikk som jeg kan huske. Jeg ble sittende og bare måpe over hvor oppløst det var. det var. Du kunne liksom høre kontrabassen fra subwooferen. Stoppa liksom ikke ved delefrekvensen, og så var det liksom en sånn klump av en bass der, og så kom resten av overtonene fra subwooferen fra høyttalerne og sånt. Dette, dette er, det er, Det låter bare musikk. Det er veldig vanskelig å beskrive dette her med ord. Men hvis du, hører, hvis du får muligheten til å høre denne, her i surround, så gjør det. For det låter helt fantastisk. Den låter også kjempebra i to kanaler. Stereo. Men der finnes det en stereovariant som er litt billigere enn PL8. Hvis du bare skal bruke det i stereo, så ville jeg heller kjøpt den. selv om den Den er ikke veldig mye billigere. Den koster... 146 000, mens denne koster 158 000. Så det er vel 12 000 kroner å spare på å kjøpe stereomodellen. Men det du får med å kjøpe stereomodellen, er at selve dachchipene er kobla på en sånn måte at de, de får enda lavere støygulp, for du bruker en multikanals dach. Men brokobleren i stereo, da får du enda renere og bedre lyd, rett og slett, fra tokanaleren. Hvis du bare skal bruke to kanaler. Dette her er hinsides. Det er hinsides all fornuft. Det er galskap på alle måter. Jeg kan ikke si at jeg anbefaler å kaste penga etter den, sånn sett. Men hvis du bare skal ha det beste, så skal du bare ha det beste. Og da er det denne her som gjelder. Og uansett, om du har råd til å kjøpe den eller ikke, så kom deg innom et eller annet sted hvor du kan i det minste høre på den.